Vi farer fort av sted, de skip tar oss villig med. Gjennom sol og regn, små er skjeins. Hopp om bord, så følger vi et spor. Leter etter tegn, små er skjeins. Nå drar vi ut på oppdrag, nedtelling nå. 5, 4, 3, 2, 1. Alle inn i romskip, kraften må på. Burn! Vi farer fort og ser, romskip tar oss til i med. Gjennom sol og regn, små Einsteins. Hopp ombord, så følger vi en spor, letter etter.